God morgen! Jeg kommer til Pia. Pia er trøtt. Pia er trøtt i trynet, som du sier. Ja. Jeg har nå kommet til Pia, for vi skal pakke opp kalendergavene. Den store her har ligget og ropet på meg hele tiden, mens jeg liksom har valgt ut gaver. Altså det som jeg har gjort da, siden Pia har tatt bort alle nummerne, og jeg kan velge hvem jeg vil, så har jeg på en måte bare stikket handen oppi, og så trekt gave ut. Men hver gang jeg setter oppi der, så har den pakka her bare, pakk meg opp, pakk meg opp, pakk meg opp. Og så har jeg tenkt, nei, jeg skal vente, jeg skal ikke ta alle de største først. Men nå klarte jeg ikke mer. Nei. Så Pia skal få lov til å pakke opp først. Ok. Du hadde jo ikke den største pakka i dag, for å si sånn. Nei, men det er ikke... Jeg skal ikke si det. Panda! Jeg husker ikke den. Panda post-its! Eller sånne tabs. De var søte! Så bra, jeg kjøpte sånn til meg også, men det var pingvin da. Of course. Tusen takk. Vær så god. I like it. Da skal Pia få lov til å holde stativet, som det heter. Det er egentlig ikke det det heter, eller? What is this? What is this? Det er kakeform, bare du lager kakestykker. Ah, genialt! Oh my god, tenk på ostekakene du kan lage, men det er kanskje veldig vanskelig å få ut da. Man kan lage omvendt ostekake. Tror du det går? At du liksom heller opp i liksom du flyter, eller liksom osteblandinga først, og så lar du det stivne, og så legger du bånden på etterpå. Du kan jo ikke presse så veldig hardt da, men... Og så liksom bare vrenge det ut. Men altså, det er ikke sikkert du trenger å presse så veldig hardt for å få ting ut av en sånn form. Nei, for det er jo veldig sånn skors. Ah, tusen takk! Den her skal brukes. For å si sånn, alle baketingene står fremme fortsatt fra i går, så det kan nok hende at jeg klarer å bake noe i dag også. Petter bare, oh, synd. Jeg åpner Douglas kalenderen min i samme slengen, for den har Guru åpnet hjemme. 11 er her. Jeg ser du har sluttet å rive av... Ja, men jeg har følelsen at jeg ødelegger. Jeg synes de der var skikkelig fine, fordi at de var litt sånn julete. De var liksom rød sparkly. Ja, men det ser ut som det er noe spesielt i designet, for det er litt julekuler og sånn på og sløyfe. Men jeg liker sånne strikker som det her. De blir veldig fort slakke. Det gjør de. Men jeg synes det er veldig greit å bruke sånne ting i håret. Ja, den ser så fin av den. I know. Den er jo fin. Like it! Veldig fornøyd. På vei til jobb. Yes, det er nesten litt uvant. Ja, veldig ufant, egentlig. I januar så går vi tilbake til det vanlige, neida. Det ligger snø på bakken. Ja, det snødde i natt, eller det hadde... Det hadde jo det hadde lagt seg ganske greit når vi dro fra dere i går. Ja, det hadde det, ja. Ja, det lå... var vel Maria eller Mari som sa at det hadde snødd. Ja, jeg vet ikke om det har snødd noe mer, eller det må ha snødd litt mer, tror jeg. For det lå liksom ikke sånn på bakken. Nei. Men det snødde jo også litt grann når vi dro. Ok. Ja. Ja, for jeg måtte skikkelig feie av bilen. Ja. Det er ikke det her litt sånn uvanlig? Hva da? Ja, hadde vi det sånn her i fjor, det var vel ganske... Det kom jo den ene med snø, og så ble det vel ganske bart. Frem til januar eller noe. Hva er det? Ja, hva er dette her for noe? Hva da? Kø herfra? Åja, sånn. De vil jobbe med veien og sånn, så det er sikkert det. Ok. Da er jeg hjemme igjen. Vi fikk vært på posten og sendte av gårde 4 av giveaway-premien i dag. Fordi vi hadde egentlig tenkt å sende av gårde 5, men så var den ene litt for lang, sånn at vi måtte pakke den om litt. Så da gjør vi det. Men vi fikk i hvert fall sendt av gårde noen. Jeg var også hentet en pakke, som jeg hadde fått til posten, og det var Coastal Scent Revealed 3 paletten. Skal vi se om jeg klarer å åpne den. Hvis dere har følt med oss, så vet dere hvor utrolig glad jeg er i Revealed 2 paletten. Den er en av mine favoritter. Det eneste jeg synes er dumt med de palettene er at det ikke er speilig, men det overlever vi. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere hvordan den så ut, fordi fargene er bare helt nydelige. Sånn ser den ut. Det er ganske mye glitter her, men
Altså, liksom ikke, skal vi se, sånn. Den fargen der, og den fargen der, ser helt nydelig ut. Jeg likte også veldig godt den der. Det her er en slags, den ser nesten litt grønn ut, men jeg tror det er mer grå, men så er det i hvert fall veldig mye fine farger her. Så jeg tenkte jeg skulle ta med den her i en first impression video, for jeg har veldig lyst til å filme en first impression på den paletten her. Så vi lokker den igjen sånn forsiktig. Sånn. Jeg kjøpte meg også noen sminkekoster fra Costa Sands, for jeg har hørt veldig mye bra om dem. Så jeg kjøpte... Men jeg klarer å få vise til det da, uten at man... Jeg sitter også og drikker en smoothie. En Bandit mango og passion smoothie. Tjo. Ja, det her er i hvert fall en Classic Shadow Medium Natural Brush, som er en sånn som du bare tar øyenskygge på hele øyelokket med. Så har vi den her. Det er en Classic Blender Natural, som er en blending kost. Så kjøpte jeg den hvite her, og det er en Pro Blending Fluff. Fancy. Og den siste er den her, som er litt mindre enn Classic Blender Crease Synthetic heter det. Kan ikke prate her nå. Så gleder jeg meg veldig til å teste det. Jeg lurer på om jeg skal ta med de kostene her i first impression nå, og så ta en first impression på begge to. Så vi får se når jeg får filmet det. Svigerfar har også vært her med juletre i dag, så nå har vi juletre. Så det skal bare få lov til å stå ute et par dager til. Eller et par dager, jeg vet ikke helt når planen er at vi skal ta det inn, men jeg håper at vi skal ta det inn snart. For jeg liker å ha juletre oppe. Så vi får se, men det ser i hvert fall kjempefint ut. Så, yay! Nå er det snart jul! Da har vi kommet frem til matlagingsdelen av denne vloggen. Petter kjøpte noen biffstrimler i går, som han tenkte vi skulle ha til middag i dag. Og så begynte han sånn, det hadde vært... Da bråkket jeg fælt. Det hadde vært godt med pitabrød og tzatziki. Og så tenkte jeg, ja, det hadde det. Så jeg skal lage hjemmelagd pitabrød og hjemmelagd tzatziki. Fordi jeg på en måte pleier alltid å heller bare kjøpe frosne pitabrød. Og så er det liksom greit. Og, altså det er helt fint å gjøre det. Men samtidig så liker jeg også godt å lage mat, at jeg skjønner ikke hvorfor jeg bare ikke gjør det. Så jeg skal prøve meg på tzatziki. Jeg har ikke laget det før. Så det blir spennende å se. Jeg tror det skal gå greit. Det er jo ikke noe problem sånn sett. Så jeg skal begynne med den, og så skal jeg lage da pitabrød etterpå, og så få stekt dem og sånn. Så klokka er jo 1:30. Ja, 1:30, jeg hadde egentlig tenkt å få skrevet blogginnlegg og sånt til i dag, men PC-en min driver å oppdatere seg, og har stått på nå over en time og bare kommet til 10%, så jeg bare, da får den bare holde på. Så skal jeg gjøre stand til middagen i dag, så jeg gleder meg faktisk veldig. Jeg har tatt på meg forkle vi fikk når vi var på kulinarisk akademi, og var på det dampomkurset, så jeg har tatt meg det. Så nå skal det bakes, eller... Først skal det lages tzatziki. Så for å lage tzatziki, jeg lager til 4 porsjoner. Bare fordi at da har vi litt i kjøleskapet, men du trenger 1,5 agurk, 1,5 tsk salt, 3 dl med yoghurt, 1,5 tsk med pepper, 2 fett med hvitløk. Jeg har tatt frem 2,5 her, for det var litt lite. Så jeg har tatt frem en bolle og rivjerne. Jeg vet at noen skreller agurken før de river den, når de skal lage tzatziki, men jeg tror jeg skal ha skallet på. Ja, det skal jeg. De har jeg bestemt meg for. Da har jeg revet agurken, og så strøer jeg over 1,5 tsk med salt, og så skal det her få lov til å trekke i 5-10 minutter. Jeg har noen blandinger oppi en sånn sikt, eller hva jeg skal kalle det. Og så klemmer jeg ut alt vannet, sånn at vannet kommer ned under her. Så det blir bra. Altså, jeg får jo ikke ut alt vannet, men jeg tar ut så mye som mulig. Og så har jeg det oppi det litermålet her etterpå.
Jeg tørka ut av bollen og putta agurken tilbake oppi her. Så hadde jeg da hvitløken finhakka oppi her. Og skal nå ta oppi siste desiliteren med yoghurt. Og så skal vi bare røre rundt, og så skal vi smake til med pepper. Jeg fikk ganske mye pepper, men nå er den ferdig. Veldig fornøyd med smaken. Og da skal den bare få lov til å stå i kjøleskapet frem til vi skal spise den. Da er det tid for å lage pitabrød. Vi trenger 1 teskje salt, 2-3 spiseskjeer olje, 3 dl melk, 4-450 gram mel og en halv pakke gjær. Så da skal vi gjøre melka lunken, og så skal vi røre inn olje og gjær. Første batchen med pitabrød inni ovnen. De blåser seg skikkelig fint opp, så det blir bra. Her ligger de 4 neste som skal inn etterpå. Og så er det bare opprydning igjen. Jeg hadde egentlig lyst til å bake noe mer i dag også, men jeg tror faktisk jeg skal la være. Fordi at nå er klokka blitt 3:30 allerede. Så jeg har lyst til liksom få rydda kjøkkenet og sånn før Petter kommer igjen. Så da tror jeg jeg slår en strek ved bakinga i dag, og så og så bare rydder kjøkkenet. Jeg er litt redd for at de her blir brent. Nå skal de snart tas ut, så nå må jeg gjøre meg klar. Tid for å åpne Kix-kalender. Det trenger man alltid. Au. Herregud. Fin og rosa pinsett. Den likte jeg. I Kix-kalenderen i dag så fikk vi en pinsett. Det her synes jeg er veldig positivt. For det første, pinsetter er en sånn typisk ting som man mister hele tiden. Jeg må ha pinsetten liggende på et fast sted på badet, for hvis ikke så finner jeg den ikke noen gang. Og jeg, det er vanskelig å finne en bra pinsett, så jeg skal være veldig... Jeg er veldig spent på å se hvor, hvordan den her funker. Og så likte jeg fargen. Jeg er ikke noen sånn stor rosa fan, men jeg likte akkurat fargen på den her. Så jeg er fornøyd med dagens Kix-gave, kalendergave type ting. Jeg er så sliten at jeg vet ikke helt hva jeg sier engang. Klokka er 9:50, har nettopp kommet inn døra, for vi var hos farmor rett etter jobb for å henge opp en lampe over spisebordet hennes. Men vi fikk ikke hengt den opp allikevel, fordi at han må henge i krok, og vi hadde ikke noe krok. Men jeg fikk skiftet pære i stålampa hennes, så nå har hun i hvert fall noe lys, og det er i hvert fall positivt det da. Da er det kvelden, og på tide å gå og legge seg. Jeg har vært hos farmor og prøvd å hjelpe henne med en lampe, men det var noe gæren på lampa, så Pia må bytte den. Så vi får hjelpe henne en annen dag. Men nå skal jeg redigere vloggen, og så gå og legge meg, fordi at i morgen tidlig så skal jeg opp, og så skal jeg til fysioterapeuten. Og heldigvis er jeg ikke så forkjølet lenger, så da kommer jeg ikke til å hoste så mye. Yes! Så da sier jeg natta. Tusen takk for at dere så på i dag. Vi snakkes. Jeg vet ikke om Pia har avsluttet vloggen i dag, for hun fikk skikkelig vondt i hodet, så hun gikk og la seg plutselig. Men i hvert fall, tusen takk for at dere så på. Vi snakkes i morgen. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Natta.